gedigent hjul, fløy jo ryper i alle kanter. Bomma på første skutt og traff godt på andre. Pappa! Etter mange timer med blodslit og melkesyre, høstens store høydepunkt endelig i gang. En uke på rypejakt med fattet og bikkjene i storslått natur oppe i fjellheimen. Nå kan vi endelig koble helt ut og leve i nuet, uten stress og jag fra hverdagslivet. Det er bare oss, naturen og rypa som står i fokus. Alt annet er nesten glemt. Det er bare de der hjemme som hopper inn og ut av tankene våre. Det der var perfekt, så vi ikke sto og jeg kom opp i situasjonen. Det er lettere to ryper, og denne får vi stjernetreff. Andre for lenge nede, så veldig fornøyd. Nei, vi har reinsekort på Simla og Kalv. En god gjerning! Ja, det var det. Det er synd å se det sånn, men det var ikke noe valg. Knekt på en tvers av. Ja. Kalven står her med knekt labb, sånn her, og ikke klarer å løpe på det. Så da valgte vi å skyte. Den kom jo rett mot oss på 3 meters hold, så da... Humant, rett og slett. Da fikk vi fylte på kortet også. Det var greit. Den stakkars dyr, den har hatt det vondt. Sånn ser det ut, Daniel! Sett mye ryper, og så kom vi ikke over lemmen, og da var den døv med en gang. Åh, den spennende stæringen også. Fytti grisen, det var bra med ryper, og bra med utsikt, og bra med alt. Ja! Ja! Kom igjen! Six, ja! Perfekt. Takk. Takk. Kom her. Da fant vi nummer 2 av den jeg skjøt på. Deilig. Da var det treffet likevel.
6-2 og kom ikke helt opp i situasjonen, og så brauser de ut til svært gull, og så kom de andre to bikkene og bommer på første, og så tør jeg ikke å dra på noe på andre skudd, og ble helt forvirret med bikker og fjær overalt. Og så dundrer kongerne ut der på haglehold, og det var helt vilt på den på 30 meter forbi, helt vilt. Og så seiler jeg den videre, og så flyr den ring i ring over i huet på meg. Dæven og tøft, og dæven og svær. Den bare litt større enn å rype, da. Nesten opp på toppen her. Og her er det snø. Litt tidlig igjen, men. Bisene står i veien da, vet du. Flink, takk! Perfekt! Lettet kul på 10-15 liryper midt på toppen på 14-70. Åh! Det var sikkert på fjellryper. Skutt den, og dere tar bilder, og så kommer en flokk på over 20 fjellryper over oss da. Og så går vi etter. Og der sitter fjellrypa mellom steinen. Og skutt den på bakken da. Perfekt. Her ligger det sammen med to flotte reinsengebir også. Tøft. Går ned og skråningene her også. Tyder på at det er godt med reinsdyr i området her. Jeg hørte bare peip i lyngen der borte. Så var det noen som glafset ut en lemmen i lyngen. Bort å se. Den bikkja der jakter alt.
Snickers var helt rå på den, låste den fint, dundret på den. Var fint ettersøkt, å herregud. Det var tøft. Det var dårlig. Først stod Nåns opp. Skjer ingenting. Og så står Snickers. Det skjer ingenting. Og Swix står fortsatt. Og så lette faen meg kula bort. Og Swix står dritlenge. Og jeg kommer opp og så lette de rypa rett ifra. Og hvem bommer? Jo, jeg. Se, han står i stand, da. Og så ble han lei at vi bomma. Og så støkte han. Jeg tripper ikke opp på 4 stykker. Pappa! Nesten det vi kan kalle dre. Først en perfekt i lufta. Og så smyger jeg meg bort etter den andre som satt på i steinrøysa. Og så traff jeg den. Perfekt. Fjellrupper. Da er vi grensa med Hardangervidda. På 1600 meter, den høyeste toppen i par, så det tøft. Åh, for en utsikt altså.
skuddet vil faen ikke gå! Siste ord perfekt, jeg kommer opp i situasjonen og ber om reis og så leter rypa, og så vil faen ikke skuddet gå. Er det mulig? Og så trykker jeg fribrygisk etter rypa, så går det andre skuddet. Men da er jeg så ute av fokus at det er forbannet drithaglig. Perfekt da, Sviks da. Sjette dagen på jakt for den, så nå er den sliten. Det var ukas rypefangst. Helt rått altså. Helt vilt. Warning, hunger here is never far.